skal vi... Vi har to igjen på challenging nå. Ja, vi får nå bare hive oss rundt og se om vi får det til. Pick up the pace 3, description. No time! Nei, ok. Det her er så godt. Hvor mange modules? 4. Oi! No time. Yeah, boy. Så det bare eksploderer med en gang du startet. Nei, ja. Trykker jeg start, sånn. Det blir 4 modules på Joken her var vel det at vi har ikke tid til å skrive description kjapt her. Ja. Oh, ja. Så ja. Greia, vi har 1,5 minutter på oss 4 moduler, og vi kan ikke fuck opp. Ja, ikke fuck opp en eneste gang. Ok, men da trenger vi ikke tenke på strikes da, for da er vi ut hvis det kommer. Yes. Det her blir fun, kanskje. Det blir bra. Oi, oi, oi. Ok. Rop ut hvis du har en needy module. Vi har wires, 3, og en knapp. Petter, ta en knapp. Her kan se på 3 ledninger, Odin. Ja. Gul knapp, abort, står det på den. Er det noen røde ledninger? Ja, en. Ok. Er den siste ledningen hvit? Nei. Nei. Er det mer enn en blå ledning? Nei. Nei. Prøv å ta den siste ledningen. Ja, som helst batteriet på bomba. 3, 4. Har den en litt indicator med label FRK? Nei. Nei, ok. Du sa gul og... Abort. Abort. Odin. Ja. Keypad. Keypad, ja. 6. Ja. Smilfjes. 6 og smilfjes, ja. BT. Ja. Og Fancy XK. Åja, ja. 6. BT. X. Smilfjes. Nice. Du skal holde knappen og si meg farge. Gul. Når det 5 i en posisjon. Så har vi en maze. Åja, det er en maze, det er du master på, Peter. Vel. Jeg tror jeg bare gir opp noe. Hæ? Jeg måtte bare sjekke siden... Nei, vent. Hadde jeg fått en strike hvis jeg truffet en vegg? Er det sånn det funker, dere jævlen? What the fuck? Så det som var at du hadde målet, og så to over, så hadde du meg. Ok. Så tenkte jeg bare sånn, jeg tror jeg har jævlig dårlig tid. Jeg har i hvert fall ikke mer enn 20 sekunder. Så da bare sjekket jeg om det går an til å gå rett ned. Og det gjorde det. Wow. Alright. Ja, altså, det er jo fucking flaks det da. Hvis du treffer en vegg... Jeg hadde 17 sekunder igjen da. Wow. Men jeg tror ikke det hadde vært nok. Hvis du treffer en vegg, så tror jeg jeg får en strike. Ja. Men når det er så liten tid, så tror jeg kanskje spillet faktisk har såpass forståelse at de ikke kan ta sender rundt hele spillet. Liksom. Ja, det var bare 3 ledninger liksom. Det var en knapp, og så var det, jeg husker ikke, det var keypad. Ja. Men hvor, du hadde bare 1 minutt på her, eller sånn der? 1,5. 1,5 minutt, det er ikke mye, ass. Så da var det en sted, ass. Tror du vi hadde kommet til å ha klart og gått gjennom våres procedure for mazes? Ja. I og med at jeg kom på at du teller fra bunnen, så kan det faktisk hende, ja. På 17 sekunder? Ja. Jeg tenkt før du sa mazes, så bladde opp til en som kom på, ja, husk Peter, bunnen. Mm. Men så begynte du bare å fikle bort der og klarte det da, så... Ja, det jeg altså, kom faktisk på at jeg skulle... Jeg tror med en gang Peter har fått koordinatene, så han bare gjort og sagt sånn, ja, jeg er ned. Ja, det tror jeg faktisk, ja. Sånn, hvis jeg vet hvor du var, så hadde jeg jo bare bedt om å spreng ned, så hadde jeg vært sånn 1 sekund igjen, eller kanskje? Ja. Men så var det jo... Hvis det ikke hadde vært misforståelse i mazes, så tror jeg faktisk vi hadde klart det. Ja. Det var litt sånn, rundingen var sånn oppi der, og sånn andre rundt oppi der, og så var den der, så det var ikke sånn nederste venstre, nederste høyre. Ja, ok, det var... Det var ingen sånne. Ja. Nei, jeg skjønner. Nei, det... Skal vi... Good call. Skal vi ta sisten på challenging? Vi får prøve den siste, da. Nei, så får vi runde av eksempelen hvis vi... Ja. Go along. Helve moduler. Hæ? 11 moduler, ikke? 11? 11? A true test of teamwork that requires all around competency. 11? Kompetanse hele veien rundt. Ja. Ok. Vi skulle ha et facecam på ansiktsstrykket der, og så bare 11. Wow! Sound the alarm! 6 minutter, 3 strikes. Sound the alarm, ja, vi kommer sikkert å dukke opp en sånn... Kan jeg bare ta med en liten sånn rekognoseringsrunde rundt en bombe her? Bare skje litt rolig og beherske på alt først? Ja, det må du bestemme da, hva som... Jeg bare forklarer dere hva som er her, bare så du får en feeling. Jeg regner med det bare er alt da. Yes, vanlige wires med hele skiten, knapp med board, morsekode pikkeriet, keypad, cybersess, ja, abort. Jeg tror ikke vi starter nå. En blå? Vi prøver ikke nå. En blå? Ja, den er blå. Da skal du holde. Ja, blå. Da skal du slippe i 4. Slipp i 4.
hvordan i helvete skjer det? Hvor er count? Den der? Å, oh, herregud, det jo verst. Men skal vi gå, eller? Jeg tenkte egentlig bare jeg skulle bare se meg rundt, men så fikk jeg instructions, så da er bare... Ja, altså, du ga meg, du ga meg nesten nok info allerede, så det var bare sånn. Ja, og så har vi på andre siden, så har vi wire sequences, maze, password, memory, complicated wires, og wire sequences. Dette er alt det, bortsett fra needy modules, selvvis da. Wire sequences. Dette er hele skiten, liksom. Ja, ok. Ja. Vi har kastet bort mye tid nå, så... Ja, ja, vi må starte. Er det noen vi trenger å øve på? Wire sequences, tror jeg vi trenger å øve på. Wire sequences, ja. Ja, ok. Greit, ja. Fordi, ja, der, og det er jo den jeg må... Du må notere. Men, ja. Hvordan burde vi... Den er jo ikke så vanskelig enn det. Den klarer vi jo ganske greit. Jeg tror egentlig ikke du trenger å notere, så. Faktisk ikke. For jeg tror jeg bare kan telle nedover her selv med filene mine. Her, her merker jeg det veldig vanskelig å på en måte se umiddelbart hva som er lurt å gjøre. Siden her er det jo helt... obvious at for eksempel vi bør begynne med å gi Odin informasjon for den ene en. Password og ja, den der som dere password kan jeg gi til deg og så, wire sequences så kan jeg gjøre wire sequences ja. Kan du gjøre det annerledes? Ja ok for jeg kan egentlig bare telle nedover for hver occurrence ja. Så kan jeg bare flytte fingeren min og bare passe på å gjøre det rett da ok så jeg kan faktisk gjøre den alene hvis det skulle være kanskje vi skulle øve på det en gang bare prøv da ok. Ok, men da tester vi akkurat det som er. Og husk å ta ledning fra 1 og 2 og 3, ja, men jeg trenger ikke å vite 1 og 2 og 3. Okay. Men jeg må ha bokstaven, hva sa jeg? Ja, du får J. Ja. X. Ja. C. Ja. A. Ja. U. Ja. D. Ja. Og så sisten, W. Ja. V. Ja. I. Ja. S. Ja. T. Ja. G. Ja. Ok, bare rød til C. Rød til C, du skal ha kutten. Svart til A. Du skal ha kutten. Rød til A. Ikke kutt. Prøv about. Svart til C. Du skal ha kutt. Nice. Rød til C. Ikke kutt. Nice, Odin. Gikk det? Mhm. Ja. Blå til B. Kutt. Blå til B. Ikke kutt. Svart til A. Ikke kutt. Svart til C. Kutt. Fuck, jeg tatt motsatt det. Kan vi spore tilbake to ledninger da? Nei. Det er rough, de to siste telles ikke. Så da skal jeg kutte en. Var det svart og blå du sa? Nei, de to siste var svart. Begge svart? Ok, men da kan vi holde tilbake. Ok, så svart til C. Ikke kutt. Og svarte A. Det skal du kutt. Det var rett, ja. Nice. Ja, men altså... Var det alt? Ja. Ok. Så dere der gikk jo... Jeg føler det gikk litt mer i medvind enn det vanligvis burde gjøre, men dere der har vi jo superkontroll på. Ja, så jeg kan faktisk bare telle her. Så hvis vi får dem toene, så kan vi gjøre dem. Samtidig mens Odin gjør denne passworden, så kan vi også gjøre... Wire. Complicated wires burde vi ikke gjøre samtidig. Så da blir jeg sittende og vent på begge, ikke sant? Ja. Ja, det er sant. Mens der har du motsatt tilfellet, der du, Petter, kan sitte med complicated wires, mens jeg og Odin tar keypad, Simon 6, ja, eller sure, whatever. Ja, sure. Ja. Men kommer det jo til å være samme moduler neste gang, tror du? Nei. Altså... Jeg tror det, siden nå har vi alle. Ok. Å, ja, ok. Så da regner jeg med at vi får alle. Ja, det er det jeg føler for deg også. Yeah. Men ok, men da starter vi med password og wire sequences neste gang, da. Mm. Og så, etter at du har gjort det, så kan vi ta complicated wires og... Password. Mm. Nei, password. Nei, jeg mener, det er keypad. Og et eller annet, keypad. Keypad eller, knapp eller noe lett. Ja. Så jeg kan sitte med complicated imellom. Ja, mm. Greit, det er greit det. Sure. Hvordan er det med dere password... Nei, morsekoden, egentlig? Kan, jeg tror jeg har den på... Trenger ikke to, gjør vi det? To folk på den? Nei, jeg kan ta den alene. Ja, men samtidig så, der tror jeg er i stand til å slippe... Eller droppe ekstra informasjon til andre folk, eller da? Nei, du må sitte og følge... Nei, den morsekoden er greit. Og at det er greit at jeg har Odin til å skrive opp, men sånn, jeg kan ta den alene, liksom. Ja, sånn. Ja. Alright. Nei, men da har vi en liten plan her, da. Da tror jeg vi går for litt multitasking til å begynne med. Jep. Ok. Ok. Gi Odin password først, så tar vi wire sequence. Yes. Ok. Blah.
teamwork. Let's go. Password, password, password. Hvor er du? Der, ok. T. Ja. W. Ja. K. Ja. G. Ja. R. Ja. P. Ja. Ok, siste ned. D. Ja. H. Ja. M. Ja. M. M. Ja. Ja. U. Ja. I. Ja. Ja, det er det. Og så var det... Petter Wire Sequences, ja. Svarte A. Svarte A, kutt. Blå til A. Blå til A, ikke kutt. Rød til A. Ikke kutt. Rød til C. Ikke kutt. Blå til A. Kutt. Blå til C. Ikke kutt. Rød til B. Ikke kutt. Svart til C. Kutt. Rød til B. Ikke kutt. Nei, så vi er ferdig. Ok. Maze, Petter. Maze, jeg har den her. Du har den, ja? Ja. Ok. Fjerde rad. Fjerde rad. Helt til høyre. Helt til høyre. Ok. Ja. Mål er rett over der igjen, for øvrig. Er begge på fjerde rad? Nei, andre er på femte rad, og helt til venstre. Helt til høyre? Nei, hæ? Helt til venstre. Der, okay, jeg har den. Fjerde rad helt til høyre, femte rad helt til venstre. Ja, jeg har den. Mål er rett over den førsten, okay. Altså på femte rad. Ja, ja. Jeg er på øverste rad, kolonne tre. Fra venstre. Ja. Prøv witch på password. Sånn heks eller hvilken? Nei, hvilke? Prøv ordet. Witch. Da er rett og din tre ledninger til. Ja. Ok, men Rasmus, man... ja. Ok, gå en ned. Ja. En til venstre, ja. En ned, ja. En til høyre, en ned, en til høyre, en opp, to til høyre, en opp. Nice. En røde ledninger? Nei. Nei. Fucking complicated wires, Peter. Rød og blå. Rød og blå. Er siste ledningen hvit? Nei. Er det mer enn en Nei. Blå? Nei. Det er ikke det? Nei. Ok. Det er tre forsøk. Da må du ta den siste ledningen. Cool. Serial number. Nei, det var ikke det. Serial number, even. Siste, ja. Ja. Ok, da skal det cut. Jeg vet ikke hvordan man skal gjøre noe, Odin. Rød med stjerne, Peter. Rød med stjerne. Mm. Det er to av dem også, faktisk. Herlig. Men... Det var ingen røde ledninger. Nei. Da tar du den andre ledningen, da. Det var rett. Rød knapp skal, med hold. Du skal cut the wire. Nice, og da skal jeg også kutte den siste elimineringsmetoden. Cool shit. Alt nå? Ja. Ok. Tar vi morse da, Petter? Ja. Driver du på noe din? Nei, har skal du hjelpe meg med morse? Ja. Jo, du driver med rød knapp, Odin. Odin, rød knapp. Okay. Greit. Så skal vi se. Gir du en knapp eller morse nå? Morse. Ok. Hæ? Kort. Kort. Lang. Fuckings, hæ? Kort, den første. Lang. Ja. Kort. Kort. Her er noe weird. Første er kort. Så er det lang. Kort. Lang. Kort. Kan det være én separat kort den før den lange pausen? Ja. Ok. Eller... Det synes jeg var en... Nei, kanskje det ikke er... Er det én dørt? Jo, det... Hvordan funker det? En dørt, ja. Hva er den ene dørten? Her er det en som for min del virker obviously som er helt frittstående. En kort den. Ja, men det er en der som det står en dørt på. Ok. Har dere alt nå? Da, Rasmus, ok, prøv 3, 5, 4, 2. Nei. Da er det noe du har gitt meg som er feil. Tror jeg, hvis det ikke er noe annet her. Ok, kort den første. Nei, vent, 3, 5, 8, 2 da.
den der var mongo-rar igjen, synes jeg. Ja. Men så igjen sikkert, nå har jeg havnet i dere hengemyra på den der, der jeg liksom lurer veldig på, det hodet mitt som ikke får det til, eller...